Hej så folkens, så hjärtligt välkomna tillbaka till en helt ny video på min kanal. Imorgon ska opereras. Den 3 januari. Och här börjar jag nästan att skrik. För att idag har jag gett kläm till, ska vi se, 3 lärare. 2 av dem är de som lär oss något. Och den sista, han har oss emot. Som, ja, som är sånt annorlunda tema. Men jag håller på att nästan skrik när jag gick från skolan. Så nu ska jag gå med hunden till skolan igen för att se skolan en sista gång. Och en gång jag gick en kram till en lärare. Det var kämpeklent. Sen jag gjorde det mitt i klassrummet. När det var massa folk där. Hvor klent är det? Og så selvfølgelig kontaktlæreren min. Jeg sier ikke noen navn i YouTube-videoer, for at jeg har gjort en feil, og jeg skal aldri gjøre en feil til som jeg gjorde. Og den feilen sier jeg når jeg lager videoen om livet mitt, altså 1000 abonnenter spesial. Men, og så er det, ok, alle lærere jeg gir det klem til, og siden jeg skal operere, det er 4 mannlærere og 1 dame. Og dame er kontaktlæreren min. Men jeg hadde faktisk begynt å nesten, eller jeg hadde tåret i øynene når jeg gikk fra skolen i dag. Så det var egentlig alt jeg ville si nå. Så vi snakkes når jeg kommer til skolen, som er langt på døren. Ja, så nå er skolen rett bak meg. Jeg kjenner jeg blir veldig lei meg når jeg står akkurat her. For det eneste jeg tenker på, det er at jeg ikke våkner narkosen. Og at det gjør veldig vondt å sette narkosen. Skoledagen i dag har gått alt for fort. Nå tenker jeg bare egentlig å avslutte videoen. Gjerne til å like hvis du likte den. Gjerne til å abonner om du har gjort det. Snakkes i neste video. Ha det bra.